Ja, Knut Hartvig, jeg må bare si at jeg er utrolig glad og stolt på vegne av Den Norske Turistforening at nettopp dere har nå valgt å være vår hovedsamarbeidspartner. Og vi har store forventninger på mange områder, men kanskje spesielt da i forhold til å treffe og skape begeistring for at enda flere vil ut på tur, og at vi kan også sette kosthold i enda sterkere fokus. Så jeg må nesten få lov å ta deg i hånden. Kan jeg få gi deg en klem også, eller hvordan blir det? Ja, det er under tvil. Hjertelig takk, sier jeg. Berit, ja. Det er jeg som skal takke, ja. Fordi denne samarbeidsavtalen, ja, og alt hva den innebærer for oss, det er virkelig lystbetont. Ja. Det motiverer på alle mulige måter. Ja. Så dette er bare morsomt. Og dette er god helsepolitikk, og dette underbygger hva vi prøver ellers i vår virksomhet å stå for. Og så må jeg få lov å føye til at rent sånn historisk og familiært, så har da ikke minst min farfar bidratt sterkt til turistforeningens virke, og også i det perspektivet så er dette fantastisk morsomt. Så tusen takk skal du ha. Og vi har jo parallelle røtter, altså turistforeningen er nesten 150 år, og det er vel også nesten Norgesgruppen. Vi er hjemgamle, omtrent på året. Og med den farfarshistorien din, den er unik, og han har gullknappen i DNT, den rager høyt. Så ekstra stas er det, Knut Hartvig. Tusen takk. Tusen takk skal du ha, og Den Norske Turistforeningen. Ja.